overlegen der. Jeg vet veldig godt hva som kreves for å konkurrere på topp. Og da er jeg ikke villig til å ofre hva som helst i år for å komme tilbake dit. Og i et idretts-Norge der vektproblematikk kan være et tabubelagt tema, har åpenheten vært viktig for hopptreningen. Hvis det snakkes om vekt, så er det sattes det ofte i den der, en slags bås, da, synes jeg, at det handler om en spiseforstyrrelse. Men for min del så handler det jo ikke om det, men jeg er ikke villig til å havne der, på en måte. Så jeg synes det er viktig å, ja, å liksom være åpen rundt at det kan være mange ting rundt idretten som gjør at det er litt vanskelig å på en måte, ja, leve opp til kravene der. Nå ble det sannsynligvis en rolig vinter, men en av tidenes beste hoppere er ikke ferdig. Nei, jeg er langt ifra der å legge opp, men jeg har sett at jeg trenger bedre tid på å komme tilbake i toppform. Og når skal vi anse over, så er du tilbake i hoppmiljøet og gjøre en innsats der for at du er tilbake enda bedre da, enn der jeg sluttet.